Hjertelig velkommen til Tyskland og velkommen til Ulm. Vi står utenfor Setra-fabrikken, og i dag så skal vi ta en titt på gode, gamle Setra-busser. I dagens episode så skal vi ut og kjøre en buss jeg husker veldig godt fra barndommen. Dette er prototypen til Setra 215 HD. Hjertelig velkommen skal du være ombord i Setra S215 HD. Dette her er ikke hvilken som helst 215. Dette er den første bussen noen gang produsert av denne modellen her. Og vet du hva? Setra produserte nesten 30 000 modeller av akkurat den bussen her i en årsperiode på 40 år. Nærmere bestemt så var det ca. 29 700 og noen utgaver av en Setra 200-serien. Og det er ærefullt å sitte bak rattet på denne bussen som den dag i dag er helt velholdt, og den ser god ut som ny. Innvendig så har den disse pastellfargene, og alt som er inne er helt originalt. Det er ikke byttet ut noe som helst. Og her er vi tilbake på 70-tallet. Året er 1976, hvor de bygger denne bussen her, som har en helt ekstrem motor. Den har 10 sylindere, den har 320 hestekrefter, er 12 meter lang og har en girkasse som er på 6 trinn. Alt er mekanisk, og nå skal vi vise dere hva som skjer når vi trykker på denne knappen og motoren går i gang. V10 dere, følg med. Det er bare så deilig. Brekket har vi her nede under meg på høyre side, og så ruller vi av gårde. Kjenner allerede at vi er i gang på veien, og jeg kjører nå et klenodium av en buss. Har du hørt en så deilig lyd? Så er det jo det å finne riktig gir og bli vant til dette her. Dette her er jo noe som ikke man kjører til dagen, og det er jo noe man må jobbe litt fram, men vi traff i hvert fall første girskift. Det er bra. Vi har nå kommet oss ut på veien, og det tar litt tid å bli vant til et nytt kjøretøy. Og spesielt når det er litt eldre, så skal man også lære å kjenne det. Det blir jo litt som en gammel dame. Man skal myke den litt opp, og så blir man gode venner til slutt. Og dette her er jo uvant å sitte og gire en såpass gammel buss, men allikevel så føles den ikke så gammel, fordi den er så utrolig god og kontant. Det jeg på en måte sliter mest med, det er å finne riktig grep på girkassa, fordi den er ganske lang. Bremsepedalen kommer også litt hardt, men utover det så sitter jeg veldig godt. Altså den motorlyden her, den må jo ha en prisvinnende effekt. Dette her er jo helt utrolig fint å høre på. Bussen den er 12 meter lang, har en høyde på 3,3 meter og er 2,5 meter bred. Så dimensjonene kjenner vi jo igjen fra dagens modeller. Og så vil jeg si at det er ganske enkelt å plassere bussen i veibanen. Den ligger godt, selv om ikke du har de speilene du er vant til å ha på nyere busser, så ligger den godt i veibanen og trives godt med det. Det å sitte bak rattet på en Setra 215 HD, det føles egentlig helt fantastisk rått. Det å trykke inn kløtsjen og kjenne at den jobber bare med deg, det er utrolig deilig, og det å kunne velge et gir, og så får du det der framdriften av en 10-sylindret motor på 320 hestekrefter. Det er en ganske god følelse. Og så har du et soundtrack fra motoren som er helt unikt. Tenk at bussbransjen en gang i tiden lagde så rå motorer som det vi kjører akkurat nå. Instrumentpanelet, det er ganske enkelt. Vi har et speedometer, og her er det jo selvfølgelig skive. Så her må du fylle ut skiva før du setter deg ned og kjører. På midten så har vi en turteller, og på venstre siden så har vi målere som måler temperatur og olje. Vi har kassettspiller for den som liker litt moderne teknologi, og bussen har også en Telma-brems, så dette her er veldig moderne og før sin tid. Nå sitter vi altså og kjører den første Setra 215 HD noensinne produsert av en rekke på nesten 30 000 busser, og det er stort å få lov til å gjøre det rett ved siden av bussens fødeby, altså her i Ulm i Tyskland. Dette her er en sånn guttedrøm som går i oppfyllelse, og det å kjenne at bussen føles sånn som jeg kan tenke meg at den var da den var ny,
Det synes jeg også utrolig spektakulært. Men man kan jo se det at det har skjedd en del ting i bussbransjen fra denne her tiden, fra 1976 frem til i dag. Du sitter litt mer kummelig, du har litt enklere førerstoler, du har litt enklere speil, du har ikke noe viderevinkel noe sted. Men som passasjer her inne, så tror jeg nesten du sitter bedre enn hva det gjør på mange moderne turbusser i dag. Det en helt annen atmosfære og en helt annen følelse av å være passasjer i en sånn her type buss. Og så ser man jo også at denne her fra en annen tid. Bussen utstyrt med askebeger i alle seter. Og så det jo sjåførdør, noe som var veldig godt populært og likt på den tiden disse her bussene kom ut. Alt jo mekanisk. Det mekanisk girkasse, det mekaniske solblendere, det mekanisk ratt, det mekaniske bremser. Så her det kun du som sjåfør som bestemmer hvordan bussturen skal bli. Men nå skal det jo sies det at det der med girskift, det nesten ikke nødvendig når du kjører en sånn her buss med så mye moment, fordi at den drar egentlig ut av alle situasjoner. Nå har jeg sittet og kjørt svingete oppover, og jeg har dratt den ganske lavt ned på turtall. Allikevel, den trekker elegant ut, og du kan kjenne hvordan den bare elsker å bruke den energien den har. Dette ganske moro. Bussen utstyrt med 47 sitteplasser, og den klassiske guidestolen som lent fremover mot frontruta når den slått opp. Og dette her husker jeg veldig godt fra min barndom. Da jeg vokste opp, jeg født i 1989, dette her var jo den store turbussen fortsatt da jeg var ung. Så denne her har jeg hatt mange turer med som barn, og nå sitter jeg og kjører den selv. Og dette her, det en sånn guttedrøm da, som man ikke visste man hadde når man var liten. Det gøy å få lov til å komme tilbake i tid. Vi mangler bare en ordentlig god sjåføruniform og noen ordentlig fasjonable turister som skal på Tyskland-tur eller til Alpene. Og så må jeg legge til. Dette her var den tiden bussprodusentene, spesielt Setra, lagde guidestoler hvor guiden faktisk har det godt. Her sitter du veldig godt som guide. Og i dag så guiden den mest underprioriterte personen ombord i en buss. Og det veldig synd at guiden så underprioritert i dagens nye busser, fordi den gjør også en veldig viktig jobb. Du har kanskje også kjørt en buss eller turbuss som har en retarder, og så har du kjent på at det rykker litt og napper litt i nedbremsningen. Da skal du prøve den Telma-bremsen her fra 1976. Den helt sømløs. Du merker nesten ikke at den bremser, men du får akkurat den effekten du ønsker og håper at du skal få ut av en Telma-brems. Nydelig altså. Men dessverre så har de jo brent noen busser da, på grunn av Telma-bremsen, så det var vel kanskje ikke den beste løsningen, men veldig komfortabelt. Det skal den ha. Nå holder jeg 80 km i timen på en landevei i en buss fra 1976. Jeg kan nesten slippe rattet, og den går rett fram. Den så retningsstabil, og den eneste støyen vi hører, det fordi at nå har jeg vinduet åpent, men det den der deilige V10-en som ligger bak og brummer i motorkassa. Dette et minne for livet, altså. Og selv om vi har en kraftig motor, så tror jeg, vi har jo ikke målt dette her, men jeg tror det at forbruket på den bussen her overraskende lavt. Den går så godt i turtall, den så fin å styre, og du selv bestemmer girene, du får ikke unødvendig sløsing, du gasser ikke opp for mye uten grunn. Her tror jeg du styrer forbruket veldig selv. Jeg skjønner godt hvorfor dette her en av de største salgssuksessene på en turbuss gjennom historien. Nesten 30 000 ble solgt av denne her type buss på 40 år. Helt fantastisk opplevelse å få kjøre en sånn her type buss i Ulm, Tyskland, hvor den ble født. Tusen takk for at du så filmen her i dag, og om du liker det du ser, så klikk på knappen her nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss, på en annen plass. Ha en god dag.